Inne Riksen Søreide, du stortingsrepresentant for Høyre, med oss fra Berlin i kveld, fordi du på komitéreise med utenriks- og forsvarskomiteen som du leder, og du var veldig tidlig ute og slaktet måten Senterpartiet og kommunalminister Gjelsvik tok imot denne rapporten på. Hva var det du reagerte på? Det jeg først og fremst reagerte på var jo begrunnelsen for å ikke publisere rapporten på departementets nettsider. Det er ikke uvanlig at rapporter ikke publiseres, men det var heller ikke poenget her. Poenget var begrunnelsen. Og den begrunnelsen kommunalministeren ga, det var jo at han mente at hvis forskerne skulle gi den type begrunnelser for EU eller for EØS, så kunne de like godt melde seg inn i et politisk parti eller en organisasjon, og ikke pakke inn dette som såkalt forskning. Jeg synes det er veldig alvorlig at den statsråden som har ansvaret for valggjennomføring i Norge, er den statsråden som også undergraver uavhengig og fri forskning, som er bestilt av hans eget departement, nettopp for å gjøre oss oppmerksomme på den type risiko vi kan møte i gjennomføring av valg i Norge. Og så gikk jo åpenbart alarmen på statsministerens kontor, for da han mandag ettermiddag måtte legge ut denne rapporten på nettsidene, så la de jo også til en begrunnelse som viser at de absolutt ikke forstår hva påvirkning av valg og påvirkningsoperasjoner er. For da skriver kommunalministeren at dette var kritikkverdig, eller at denne rapporten var kritikkverdig, fordi den bidro til å blande fiksjon og fakta, og at folk kunne tro at dette var en sårbarhet i valggjennomføring i Norge. Og hele poenget med påvirkningsoperasjoner er jo nettopp at de blander sammen fiksjon og fakta, og dette er en sårbarhet ved valg både i Norge og i alle andre vestlige land. Vi er ikke immune mot den type påvirkningsoperasjoner. Det er heller ikke noe annet land, og derfor så må vi være veldig årvåkne, og det bidrar jo ikke statsråden med ansvar for valggjennomføring til, snarere tvert imot. Og jeg synes det er veldig påfallende at i debatten som vi har i kveld, det er litt forsinkelse på lyden her, men jeg prøver meg igjen. Den debatten vi har i kveld, der er det ingen fra regjeringen som er villig til å stille, hverken fra kommunaldepartementet som har ansvar for valggjennomføring, eller fra justisdepartementet som har ansvaret blant annet for sammensatte trusler og samfunnssikkerhet. Lundteigen er jo ikke her for å snakke om valgpåvirkning. Han er jo her for å undergrave rapporten. Og jeg tror det som er viktig for oss nå er jo at alle forstår forskjellen på det å ha et helt legitimt politisk standpunkt, for eksempel det å være for eller mot EØS, og det at et helt legitimt politisk standpunkt kan misbrukes av aktører som har uærlige hensikter og som ønsker å splitte og ikke minst påvirke utfallet av valg og politiske prosesser i et land som Norge. Nettopp. Vi må bytte panel. Jeg sier tusen takk for at dere kom, og mens vi gjør det, så skal du få slippe til hvis du er kjemperass, Ine Eriksen Søreide. Ja, det er jo utrolig pinlig og utrolig skremmende å høre på, særlig Lundteigen, som jo ikke har forstått hva dette dreier seg om i det hele tatt. Altså, her dreier det seg om at et standpunkt som er ja til EU, like mye kan sette fyr på debatten som å være nei til EU eller nei til EØS. Og hele poenget med det FFI her gjør, det er jo å trekke opp et så bredt spekter som overhodet mulig for å se på hvilken mulig risiko som kan treffe oss i valget. Og det Lundteigen gjør ved å undergrave det, er jo både å fornekte forskningen, men det er jo også å gjøre oss mer sårbare for en mulig påvirkning av valget, fordi man nekter å forholde seg til scenarier man er politisk uenig i. Jeg synes det var nesten helt absurd å følge den debatten og høre på det som har blitt sagt i studio, fordi det viser virkelig at Senterpartiet og Lundteigen overhodet ikke forstår hva mulig uønsket valgpåvirkning dreier seg om. Og jeg synes fortsatt det er helt utrolig at ingen av de ansvarlige statsrådene eller departementene som faktisk skal holde på med dette ekstremt viktige arbeidet, stiller i denne debatten i dag. Søreide, du må klare deg på et halvt minutt her, men som tidligere statsråd i forrige regjering, som heller ikke gjorde noe med dette ifølge FFI, hvorfor ikke gjøre som svenskene som har opprettet myndigheten for psykologisk forsvar, for eksempel?
Ja, det selvfølgelig en mulighet, men vi gjorde jo faktisk noe i regjering. Vi satte jo i gang arbeidet for å sjekke ut valgpåvirkning. Vi satte i gang det arbeidet som FFI har levert på nå. Vi drev med testing av valgsystemet rent fysisk. Vi advarte mot at valgpåvirkning kunne skje, og det har jo også etterretnings- og sikkerhetstjenestene advart veldig tydelig mot i sine åpne vurderinger. Og jeg tror et veldig godt sted å begynne er nemlig å gjøre folk oppmerksom på den reelle risikoen som er der. Ikke avfeie den fordi man er uenig i de politiske konklusjonene, og heller ikke avspore den. Og da må man tørre å snakke om det som kan sette fyr på den norske debatten, hvilke ulike scenarier det kan være, hvordan vi påvirkes, og ikke minst at vi ikke er immune. Og der har vi alle et ansvar, og der mener jeg det er viktig at FFI har levert den rapporten de gjør.